Hei, og velkommen til meg som kommenterer på mine flauser på matten. Så i konkurranser, nå tenkte jeg skulle ta et par av de tingene jeg har dummet meg ut på, eller gjort kleint, og vise til dere, og så kommentere litt på det. Så håper dere liker det. Jeg har på meg en helt ny t-skjorte, Tommy Hilfiger, kjøpt på Kids Brand Store. Med rabattkoden min, Stian20, så får du 20% rabatt på hele butikken, alle ordinære varer. Og ordinære priser får du 20% rabatt på, så sjekk ut det, rabattkoden kommer under. Ok, den første videoen jeg skal reagere på er fra en av mine gamle GS'er, som heter Sharks Royals. Dette var da fra NM i cheerleading 2016, så vi får se. All good so far. Nei, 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 nei. Da løp jeg for... Nå løp jeg forbi midten. Kom igjen. Et OK-kast. Det husker jeg så sykt godt. Vi skulle gjøre forlengs dobbelskru. Og så gjorde hun trippel dobbelskru på matten. Og så gjorde hun trippel dobbelskru på matten. Og så gjorde hun trippel dobbelskru på matten. Det var helt insane. Og vi bare... Og det er nå det begynner å gå dårlig. Og her kommer den største fløysen ever. Og nå tryner vi på 2B360 kubi. Det var det safeste stunt vi hadde. Jeg var også sikker på at det kom til å gå. Se her. Bare se her nå. Jeg har prøvd å holde meg til vi hadde kommet av maten, og holdt meg, og så kom vi inn på, i det vi møter folk, der folk pleier å komme med, og så bare har dere kjørt og sånn. Første person som kom og sa det til meg, så brøt jeg ut i tårer. Jeg var så skuffet, og det var så kleint, og jeg tror jeg greide for i 2 timer, altså. 2 timer. Ja. Nå har jeg satt og sett på en video i 3 minutter, og først nå har jeg skjønt at jeg ikke er med. Fordi at jeg begynte ikke for enda om det året. Nå skal jeg se video fra min aller første GS på den andre konkurransen vi stilte sammen som GS for, tror jeg. Så nå skal jeg se Stingers Extreme Winter Cup 20. Den er jeg litt spent på. Falt vi igjen? Hva driver vi med? Jeg vet ikke helt hva jeg så nå. Jeg er som måtte bare egentlig ta det på sparket, for at de glemte rutinet. Ikke. Ja, en liten storytime. Winter Open, eller Winter Cup 2015, eller 16? Jeg husker ikke, sikkert 16. Nei, anyway. Jeg gikk på Sharks, og jeg stilte med Sharks Royals. Og så kom jeg løpende ut på matten. Jeg vinket til publikum. Og da kjørte jeg en flex. Jeg tok den her. Og jeg bare ser hele GS'en pluss treneren står og stirrer sånn skamfullt ned i bakken sånn her. Og jeg bare flekset, sant? Jeg bare hadde that moment. Og hele GS'en min var så flaue. Jeg husker når vi gikk av, vi hadde kjørt, vi sto på alt. Og så sier de på GS'en. Stian, det der er så kleint. Jeg bare, jeg har oppnådd mye, og jeg har fått gjort mye, men jeg har feilet mye. Og man må feile for å gjøre det bra. Så man må feile som moral, at
Nå kommer NM opp snart, og gjør ditt beste hele veien. Hvis du faller, kast deg vekk med en gang. Fortsett rutinen og avslutt så bra at man glemmer at du falt tidligere. Det er trikset. Bare kjøre på hele veien. Og selvfølgelig, det er kjipt å falle, men selv de beste faller. Alle faller. Og vi må bare deale med det, og sånn skjer. NM kommer opp til helgen. Stå på. Gi alt. Nå har jeg vist dere noen av mine flauser, og en del av de er fra Norgesmesterskapet. Så jeg bare sier, det skjer alle. Det kan skje akkurat deg denne helgen. Men hvis det skjer, kast det vekk med en gang. Så fokuserer du på det neste du skal gjøre. Bare glem at du har gjort før. Fokuser på det neste. Det tror jeg er mitt beste tips fram mot Norgesmesterskapet nå. Så håper jeg selvfølgelig at ingen faller, og jeg ønsker lykke til alle som stiller. Og så ikke glem, sjekk ut Kids Brand Store og bruk rabattkoden min for 20% avslag på alle ordinære varer. Nesen min renner litt. Jeg tror nesen sprøy i sted. Men ja, nå når NM kommer opp, så har jeg sagt ja til å lage videoer for alle lagene i klubben som skal ned, og i 5 lag for Pride som skal ned. Så jeg skal filme alle lagene samtidig som jeg skal vlogge selv. Så det kan bli utrolig spennende. Krevende, det kommer til å ta mye tid, men det blir utrolig gøy, og jeg gleder meg kjempe masse, og jeg gleder meg til å se dere alle sammen på NM. Det blir gøy. Masse lykke til alle sammen, og så ses vi til helgen. I'm afraid, short of fire. I'm the dark in need of light. When we touch.